har du sett Einar? Nei, hvordan det? Jeg har ikke sett han i hele dag, og forestillingen begynner om 15 minutter. Hvor i helvete er han? Han ringer meg. Hallo? Hvor er alle sammen? Nå har jeg lett gjennom hele lokalet. Hva mener du, lokalet? Vi er jo på skolen. Ja, du vet, lokalet. Eller det er jo en skole også da, men... Ja, hvis du er i Åsane Kulturhus nå, så kommer det til å klikke for meg. Det kan hende at jeg er på Åsane Kulturhus, ja. Oh my god, Einar. Du gir meg fullstendig anxiety. Hvis ikke du kommer hit nå, så er revyen dønn sær på dypt vann, på ordentlig. Sondre, har du nødt til å steppe inn for deg? Ja, greit. Jeg skal komme. Fuck! Sorry, ass. Du har ikke hatt så mye tid med deg.